Ben! Tomorrow we do the day in my life. What do you think about this song? Hurry, do the protein shake. This is stupid. And I think that I'll film a dog in my life. Hva det man gjør for noe? Hva da? Day in the life. Jeg skal lansere sminkemerket mitt, og bæsje en gang og spise 12 selleristenger. Jeg våkna nå klokka 11 på mandag, og jeg har litt angst over at jeg ikke skal på jobb, men det er fordi jeg ikke har jobb, fordi jeg har valgt å gjøre dette i stedet. I dag skal jeg publisere dagens video på Jonas Lier-kanalen, filme en video for Barbara Hugen-kanalen, filme og begynne å redigere noe nytt nå for Jonas Lier-kanalen, og gå gjennom dagen og vise dere steg for steg hva jeg pleier å gjøre. Så, som for eksempel snart, så kommer jeg til å være sånn, først er det når jeg står opp og lager kaffe, så kan dere være sånn, åja, åja, det er sånn han lager kaffen sin, ja. På et eller annet tidspunkt så skal vi ta en liten pause fra hverdagen ved å gå ut og fange noen Pokémon. Fordi Edvard har begynt å spille Pokémon Go fordi noen på jobben hennes gjorde det, og så overtalte hun meg til å begynne å gjøre det, og så var det egentlig litt gøy. I går ble jeg level 30. Kjæresten min er her nå. Hun pleier jo egentlig å være i Tromsø. Det er veldig hyggelig at hun er her for denne... Det var hennes forslag, denne videoen var hennes forslag. Er det noe mer jeg burde si nå? Nei, jeg tror det holder. Ready to suck my dick. Så nå gjør jeg meg klar på en vanlig dag. Mest sannsynlig skal ikke jeg i dag interagere med noen andre mennesker enn kjæresten min. Da står jeg opp, tar på meg noen klær, fordi jeg dusjet i går. Så er det laget med deo, som Farlig anbefalte meg. En Old Spice som jeg bestilte på eBay. Den er nice. Ikke sant, den er nice? Veldig. Så er jeg egentlig klar. Ta en liten tannpuss da, det kan jeg gjøre. Men nå må jeg være ærlig og si at jeg ikke sikkert hadde tatt tannpuss, med mindre jeg hadde sett Edvard akkurat ta en tannpuss. Akkurat i dag så startet... Fy faen, nei, jeg blir flau å si det. Men jeg ville ut og plassere noe Pokémon i en gym. På starten av dagen her, det er ikke sånn at vi gjør det hver morgen, men i det siste har jeg hatt en liten hang-up på Pokémon. For å få litt bevegelse i starten av dagen, så går vi en liten tur bort til en gym, plasserer en Pokémon der, går tilbake, så skal jeg begynne å jobbe. A few inches later. Det var en svært skuffende tur. Det var fullt i gymmen, og jeg fikk ikke lov til å være med. Nykverna bønner, motherfucker, is the best one. Det var faktisk en veldig... Oi, kjæresten prøver å fingre meg i rumpa, men hun glemte å dra ned buksa mi. Det skal faktisk sies da at å kverne bønner hjemme er typ 10 ganger så digg som å kjøpe filtermalt kaffe. Keep woman happy. Gifts. Ah, okay. I blur it out. Ready to work, motherfucker. Ah, yes. I am a strong boy. Neimen, se her. Er det ikke lille Mango Chrissy? Han begynner å bli passe crispy i håret nå, ass. Det skal jeg si deg jævla tydelig. Her sitter jeg og jobber. Skjerm 1, skjerm 2, skjerm 3. Kamerastativ. Lys. Nesodden. Der var jeg kommet fra. Her er stua vår. Veldig fornøyd med den sofaen her. Den er svært stor. Er det meningen å vise hele huset, Edvard, da? Ja. Når jeg har bildet, det er jeg som er sjefen. Jeg viser ikke huset foreløpig. Kanskje jeg føler for det litt senere på dagen. Nå skal jeg i hvert fall jobbe litt grann. Jeg tror jeg overfører dette materialet og begynner å redigere det mens jeg lager en timelapse av meg selv med webkamera mitt, ja. Da snakker vi business. Åh.
First poop of the day. Men, it is a busy. I get a shit. Kanskje hva skal jeg gjøre da, for å styrke forholdet? Å nei, skal jeg gjøre dette? Relationship goals. Du kan ta på vasken hvis det fløt. Nei, nå den ute. Det gjort nå. Oi, der. Hørte du fluppe? Ja, hørte. Å nei, a bad one! Nei! Du må ikke gjøre det. Jeg tror det er farlig. Jeg lukter masse. Korsryggen min er jo inntil ringen bak, så det er helt tett, bortsett fra den lille åpningen der hvor du ser snabelen min der. Der kommer duften ut og treffer meg rett i trynet. Jeg tenker at daily life, når jeg poster, det kan ikke være det samme som når... Er det en person som heter Rita Ortiz? Jeg føler det er en person som eksisterer, som sikkert har laget en... Nå sitter Rita Ora med det. Men jeg tar hvertfall med alle gangene jeg går på do i løpet av en dag. Det er sånn jeg hadde syntes var interessant. For her gikk jo egentlig veldig bra. Ja, det gikk bra. Bæsj på badet med kjæresten din. Det er mitt tips til deg. Herlig, da snakkes vi. Nå som det rigget derifra, så kan jeg jo liksom godt si det at jeg skal være med på en reality-serie. Så jeg kommer til å bli borte en stund fremover. Det blir veldig gøy. Jeg veldig spent. Det veldig koselig. Jeg trodde ikke jeg skulle være med på noe reality, men dette virket artig. Så det kommer til å skje. Jeg vil bare ha det sagt til dere, i tilfelle det blir litt mindre innhold, eller jeg poster litt enda mindre på Instagram, eller noe sånt nå. Så det er det sagt, hvertfall. Utover det er jeg veldig spent på hvordan det kommer til å gå. Hei og hå! Klokka er snart 3 nå, 2:45, og jeg bæsjer nå for andre gang allerede, og... Bare føler noen ganger at... Når jeg først setter i gang maskineriet, at det kommer en sånn andre runde ganske tidlig etter det. Og det er nå 15 minutter til dagens video publiseres, så nå skal jeg skynde meg å lage litt mat. Så jeg er klar til å sitte og spise litt mens jeg har en sånn premiere på den videoen da. Det skal sies at jeg pleier ikke å vente med å spise til 3. Men i dag ble det litt grann sånn, fordi jeg glemte meg mens jeg satt på PC-en, som jeg titte ofte gjør. Vanligvis pleier jeg å slenge meg en liten proteinshake i stedet for frokost. Men jeg tok altså en proteinshake i går natt, fordi jeg var så sulten da, så ga jeg ikke lage mat. Det ser man helt i starten av denne videoen. Dette er en litt grann prekær situasjon faktisk, fordi jeg foretrekker å ha akkurat det samme på alle brødskivene mine for ordens skyld, fordi jeg er litt sånn systemfrik, men det var en for lite oppskivet taffel, så da blir det en noe annet på. Kall meg gjerne barselig, men jeg liker en dash med god gammel fuckings grillkrydder på brødskivene mine, ass. Garo! Da er premieren klar her, og så redigerer jeg her. Siste skjerm er ikke i bruk. Jeg har gått ut for å ta en pause fra arbeidet og fange Pokémon. Edvard er allerede ute, så jeg skal vel møte henne mens jeg er ute og tusler nå. Så går jeg og hører på Trump. Too much and never enough. Av... Nesa til Trump eller noe. Spennende, spennende lytting. Oh yeah. Jeg fikk tatt en gym mens jeg ventet på Eddie the Meddy. Ja, det er Edvarda Lommelegen fra Jonas og Henrik podcasten. Da kan du liksom filme meg mens jeg går videre på en Pokémon-tur. Ha det! Two thousand years later. Den dagen her kunne ikke hatt en bedre utvikling. Gaven jeg kjøpte til deg og meg, er det? Det er helt sykt. Jeg...
De skal fange Pokémon for oss da. Jeg kjøpte en sånn en eller annen natt. Jeg tror kanskje jeg var litt full. Men det digg da. Da kan vi bli ekte Pokémon-trenere. A few moments later. Først skal jeg nå se hvor mye er den fanget sin siste gang jeg var her inne. Ok, ok, ok. Jeg bare satte på en incense. Den har fanget 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 Pokémon. Mens jeg har vært på kjøkkenet og sett på maten Edvarda har laget. I dag er jeg en veldig heldig mann. Jeg liker å bruke tid på kjøkkenet, men i dag så har min kjære sted lagd mat. Hva er det? Mensenklumper! Det er en soltørka tomat med pasta i en slags... En tapenade, det heter. Tapenade. Jeg liker også å lage mat, altså. Men det ble ikke det i dag. Jeg var og fanget Pokémon i stedet. Og synket opp våre pokeklokker, eller hva fanken heter, så vi kan fange Pokémon... uten å være til stede. Er det juks? Vel, jeg gir blanke fanken. Jeg tror ikke det er det. Vet du hva? Denne videoen handler ikke om Pokémon Go. Denne videoen handler om min day in the life. Day in the life? Yes. Vi skal se på en serie som jeg ikke husker hva det heter, men som har Mark Ruffalo i seg mens vi spiser. Nå er det natta til... Nei, vent da. Slo meg nå når jeg kom inn på badet at jeg kan ikke huske, men jeg tror ikke jeg har bæsjet flere ganger. Håper i hvert fall ikke det. Så ble det kun to bæsjinger i dag. Da har vi kommet til den delen av kvelden hvor vi er tilbake i senga. Og vi skal se på TikToks til vi sovner. Og knytte noen vilde dyr, selvfølgelig. Dagen i dag oppsummert, altså faktisk i dag oppsummert, må jeg si at jeg har fått veldig mye, servert, på en måte. Du har ordnet og styret i dag, faktisk. Vært veldig snill med meg. Men, jeg har altså gitt deg en Pokémon-fanger. Og har fått gjort veldig mye. Jeg har nesten redigert ferdig denne videoen som du ser på nå. Fordi jeg har redigert den underveis i løpet av dagen. Jeg trenger å få stacke opp en del videoer. Jeg snakket litt om det også, hvorfor jeg trenger å få stacke opp en del videoer. Ta og si hva jeg skal da. Du skal... Jeg er veldig fornøyd med dagen i dag. Jeg har fått gjort mye jobb, og jeg har også fått hatt det mye gøy. Og den gøyen jeg har hatt sånn, liksom spillmessig har vært ute med joggesko på beina. Så det er jo bra. Veldig takknemlig for middag jeg har fått av deg. Og så er jeg flink en annen dag å servere middag. Jeg serverte deg fiskeburger da du kom hit. Nå skal vi se på TikToks til vi pass the fuck out. Og min favoritt TikTok som er denne. Nå skal jeg remixe på slutten. Ha det! Glad i dere!